Hei! Vi vil i denne filmen her vise et eksempel, steg for steg, på hvordan virksomheten registreres i merverdiavgiftsregisteret. Forutsetning for registrering er at det drives næringsvirksomhet. Videre må virksomheten være registrert i enhetsregisteret, og den som registrerer virksomheten må ha riktig tilgangsrolle i Altinn. Omsetninger og eller uttak av avgiftspliktige varer og tjenester må ha passert 50 000 kroner i løpet av en 12-månedersperiode. Gå inn på skatteetaten.no og velg ARGFAN bedrift og organisasjon. Trykk på avgifter. Trykk på merverdiavgift. Gå videre til registrere, endre eller slette i MVA-registeret. Nå er du inne på siden hvor du kan lese mer om registrering i MVA-registeret. I dette eksempelet her er alle forutsetningene til stede for at den fiktive virksomheten skal registrere seg i MVA-registeret, og vi går til punkt 4, registrer virksomheten. I nedtrekksmenyen her kan du lese mer om hvilke roller du må ha for å kunne registrere virksomheten i MVA-registeret. For å starte registreringen, trykk på registrer virksomhet i MVA-registeret. Logg inn via ID-porten. Når du er innlogget, kan du velge hvilken virksomhet du skal registrere. Vi skal da registrere denne fiktive virksomheten. Her ser du hvilke MVA-opplysninger som er registrert for virksomheten. Det står at virksomheten ikke er registrert. Vi trykker på søk om registrering. Nå er vi kommet inn i søknaden som skal fylles ut steg for steg. Hvert steg har spørsmål som du må svare på, og du kommer ikke videre før du har svart. Først må det bekreftes at virksomheten enten driver med avgiftspliktig virksomhet, eller at søknaden gjelder frivillig registrering. I dette eksempelet drives det avgiftspliktig virksomhet, og her velger vi ja, jeg bekrefter at virksomheten driver avgiftspliktig virksomhet. Og vi trykker deretter på neste. Vi velger nå hvilken type virksomhet vi søker registrert i MVA-registeret. I dette eksempelet driver virksomheten med salg av varer eller tjenester. Vi trykker så neste. For å registrere virksomheten i MVA-registeret må du være næringsdrivende, og du må bekrefte at kriteriene for å regnes som næringsdrivende er oppfylt. I dette eksempelet haker vi da av for ja, og trykker neste. For å kunne registrere virksomheten i MVA-registeret så må summen av virksomhetens MVA-pliktige salg og uttak være over 50 000 kroner de siste 12 månedene. I det eksempelet her er den grensa passert, og vi haker av for det her. Husk, du må kunne dokumentere denne omsetningen hvis skatteetaten ber om det. Men du trenger ikke legge ved dokumentasjon i søknaden. Varen eller tjenesten skal faktureres snarest og innen 1 måned. Trykk så neste. Her må det legges inn en dato for når det MVA-pliktige salget og eller uttaket samlet sett passert 50 000 kroner. Tidspunktet regnes fra når en vare eller en tjeneste er levert. Det er ikke mulig å velge en dato frem i tid. Du kan sende inn en ufullstendig søknad med begrunnelse. Trykk så neste. Nå blir du bedt om å oppgi virksomhetens kontonummer. Vi anbefaler at du gjør dette med en gang, sånn at skatteetaten raskt kan betale tilbake MVA du eventuelt har til gode. Trykk deretter neste. Legg inn kontonummer, og trykk neste. Deretter må du velge hvilket språk du ønsker å motta brev og meldinger på. I dette eksempelet fortsetter vi med bokmål, og trykker så neste. Nå har vi gått gjennom alle stegene, og dette er en oppsummering av søknaden. Du har mulighet til å endre opplysninger før innsending. Når alt endelig er registrert, trykk send inn. Vi får da opp en melding om at søknaden er mottatt, og at kvitteringen er sendt til virksomhetens innboks i Altinn, på organisasjonsnummer. Husk at virksomheten ikke skal fakturere med MVA før du har mottatt tilbakemelding om godkjent registrering i MVA-registeret. Behandling av søknaden tar vanligvis 1 virkedag. I noen tilfeller kan det ta opp mot 3 uker. Det kan for eksempel være hvis du har lagt inn merknader. Når virksomheten er registrert, må du lese informasjonen du mottar.
Det er viktig at du setter deg inn i hva du må gjøre videre, hvilke plikter du gjennom virksomheten har påtatt deg, og hvilke frister som gjelder. Vi har også en film som steg for steg viser et eksempel på innlevering av MBA-melding. Lykke til!